Hei, velkommen til en til YouTube-video. I dag har jeg med kameraten min, Ailo. Han bruker voice changer. Hallo? Ja, det er han. Ja, da starter vi en runde da, ikke sant? Ja. Den er litt morsom den stemmen da. Ja. Hello. Oi, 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 oi. Hallo, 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 hallo? Hei. Hei. Jeg er broren til Agla, jo. Det er du ikke, det. Jo. Nei. Jo. Han bruker, det er bare Ailo som bruker voice changer, jeg vet det. Ailo, du bruker voice changer, det er ikke broren din. Jeg er så lite. Jeg er ikke like god. Jeg har bare to victory crowner. Tusen hjertelig! Dere, han ga meg victory crown. Tusen hjertelig takk, Ailo. Skal vi lande henne? Ok. Vi er PC-teamet, ja. Hallo? Hallo? Har jeg mye bedre? Ja. Jeg har ikke på det. Jeg knocker en. Jeg bare tar av voice-changer. Gjør det. Men det var litt morsomt med voice-changeren din. Det var litt vanskelig å høre hva. Jeg kan få videoen at det blir litt irriterende for de som ser på. Ja. Og det var litt vanskelig å høre hva du sa. Jeg hørte ikke helt hva du sa når du hadde den lyse stemmen din. Og jeg hører den. Du vet hva? Ja, skjønner du. Selv om Maven er favoritten min. Ok. Hvor er han? Kan jeg få litt hjelp? Jeg hører han her. Jeg har bare hørt litt. Jeg hører at det er han. Tukken! Sånn. Endelig kunne jeg åpne. Jeg kommer. Han er dritcracked. Jeg kommer. Skal prøve. Han har heller ikke noe her. Sorry, sprint! Ja da!
Ja da! Jeg hørte den. Bare løp. Jeg løper. Før han får hilt. Jeg hører en som rebutter. Det er langt unna. Bare ta kartet. Og så løper du foran. Eller da stikker du bare. Bare stikk. Snik vekk. Han er dritgod. Ok, jeg tror jeg ikke går for det. Jeg marker det. Bare gå den her veien. Så går vi hit. Åh! Åh! Nei! Det er rundt det da. Ja. Så tuller du, Mr. Crown min! Ja, det går fint, det er helt sikkert. Du ser ikke helt på meg snart. Ok. Så lander du folk i heller. Jo, det er fire folk, kanskje. Ja. Hvorfor er det et knust hus her, når det bare er et fjell der? Mm? Det er et knust hus. Ja, se der. Hvor da? Her. Har det liksom det fjellet grodd igjennom? Hvor heavy. Jeg hører han. Hvor er han? Jeg vet ikke, jeg. Jeg spurte ikke heller, jeg bare sa hvor er han. Jeg hører han. Tok en! Crack! Du drøper ikke oss! Ja, jeg er low nå. Ja, da, ja. Å nei! Å nei! Å, det var klasse. Å nei! Jeg er så... Hvordan jeg ikke er død? Nei! Død. Jeg har syv liv. Å nei! Jeg har 14! Og jeg fikk medkit. Godt. Og bil. For deg. Bare kom til meg. Prøv å gå til meg. Det er masse. Sånn... Jeg har bare ventet litt. Jeg skal bare... Ta og spise litt tomater. Og det er også kjøksprøks. Og flopper. Det er noe. Så nå er jeg litt tidlig.
Er det noe healing her da? Nei. Der er litt sånn annet. Det er Einir. Røtte. Herlig. Skal du ha de her? Ja, det skal jeg. Kom jeg kommer. Ta flopperen først da. Ja. Du, hva er i huset den svære røde riften oppe i himmelen der? Ja, jeg vet ikke. Det er noe for neste season. Ja. Ta flopperen først. Hva tror du den nye seasonen kommer til å være da? Takk. Å, tusen. Også her. Hva tror du den nye seasonen kommer til å være? Tror du det kommer til å være etter? Jeg vet, bare for battle passet. Det vet jeg, og det kommer til å komme sånn der... Det kommer til å komme... Hæ? Er det ikke mye anime? Jo, og ikke bare med det. Det kommer å komme... Det kommer å komme... Hjelp! Ok, jeg kommer. I'm coming. Å nei, jeg har 8! Jeg har 8 liv! Jeg har 8 liv! Å nei, jeg holder på å bli... Men det er RPG-game! Hæ? Det er RPG-game! RPG? Ja, liksom... Ja, den har alltid vært det. Visste du ikke det? Ja, jeg trodde den ble Walt'a, ja. Hva mener du med Walt'a? Her. Løper du av minus? Ja, takk. Ja, takk. Jeg har 8 HP. 8 HP, å takk. Jeg har så en big, så... Ah, du har vel ikke tilfeldigvis noen flopper, har du vel? Nei. Du har det her. Takk. Nå må jeg finne litt av. Okay. Kom ned, Walter. Klarer du å komme ned? Det var nesten ingen her, da. Nei, det er nesten ikke noe lyd. Men gå inn i her. Så kommer vi ut her. Nå skal vi prøve å snike opp på de der. Andre der. De er der. Jeg bommet. Hit da. Jeg hit altså 75. Jeg vet ikke om det er 2 eller 1. Oh my god! Ah! Nok? Ah nei! Ah! Ah nei! Han rocket luncher meg. Han rocket luncher meg nesten. Det var like før. Bæsja på? Ja. Vil du ha RPG? Ja, bare vent litt. Jeg skal... Ja, du kan bare hente den. Jeg må spise her. Litt. De der ble bæsja på. Ja. Redda? Eller Epic Redda? Jeg kommer... Hvor er den der Rocket Lunch her nå? Den er inne i bussen. Den er her. Jeg tror ikke at jeg har noe... Ja, jeg har litt Rocket her nå. Takk. Takk, Gud. Åh, jeg har det her. Ok. Shield Keg. Ja. Hvor er det ammoet, egentlig? Hvor ble det ammoet? Jeg gitt deg bare 3. Åja, jeg tror at du ga meg en til. Hva vil du? Jeg vil bare stikke litt inn. Gjør det. Jeg kan si deg en ting som er viktig når man skal skybase, og det er å ha en sånn der... Shield-greie, så liksom, det kommer sånn masse Aerial? Shield ut da. Ja, ja. Hva enn det heter? Aerialist? Sånn at hvis man liksom blir skytende, kan man bare kaste den og så stå på den, og så når man faller ned, så dør man ikke. Jeg vet ikke helt hva det er. Jeg vet ikke helt hva det mener. Ok, det er bedre. Nei. Hvem tar det? Prompebu, da?
Få bil. Jeg kan skybase nå. Jeg kan skybase. Fikk du? Jeg fikk den der gliding-greia. Rush Warrior. Tøtt. Jeg kan jo rolle det, ja. Veldig lenge. Jeg har fått... Få biten. Jeg pusher til deg folk. Ok. Jeg dreper den. Bra. Bæsja. Bæsja på. Du er på skolen, mann. Ja. Vil du være med på klinkegule? Ja, jeg kan bli med på teamet, ja. Nå har jeg Epic Maven. Jeg vil også bli på klanen til meg og Levi. Hva? Og Nico. Hva da? Det er Fortnite. Vil du være med på Fortnite-klanen til meg? Klanen til meg og Levi. Klan? Og Nico. Det er Fortnite-klan. Hva i huset er Fortnite? Hva er klan for noe? Det er liksom... Team? Nesten som en klubb. Ja. Akkurat som Yoga. Yoga Clan fra Zelda. De heter Yoga Clan. De er en ung team som skal liksom prøve å ta Link. Mm. Og liksom med Herald. Det er akkurat som grupper. Det er egentlig det. Vi må gå med inn. Jeg fant Rocket Ammo. Rocket Ammo. Jeg har fire mer. Bra. Her. Jeg kjøpte en Legendary Tactical Pistol. Jeg har en Epic Twin Mag. Herlig. Jeg bare går inn i sirkelen. Gjør det. Svilam? Ja? Det er noen forrige Fortnite-videoen vi lagde, bare... Ja? Ja. Ja? Jeg finner den ikke på kanalen din. Da skjønner du. Er det noe som skjedde med den? Jeg vet ikke. What the? Se! Hva er det? Det er sånn kiste inni fjellet, som man liksom må grave ut. Se! Å nei! Jesus Christ! Jeg ble hittet en gang. Jeg knocka en! Og jeg har to liv! Ikke la meg bli skyte på, da dør jeg. Det er så finnes. Ha! Jeg holder nesten på det. Pil! Nei! Hallo! Ta han! Jeg skal klare det her, det. Ja! Grei det, da. Nei! Jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø, jeg vil ikke dø! Jeg vil ikke dø. Jeg får ung til å dø. Og nå kommer stormen i tillegg. Ja, da må jeg kanskje bare hile litt. Å nei, å nei, å nei, å nei. Nå kommer han. Rest in peace, ass. Men rest in peace. Redd! Jeg kan ikke, William. Sorry. Går det fint? Ja. Ja, sånn... Jeg dør. Eller jeg kan gå for kartet ditt. Ta alt bra lootet mitt. Ta Epic Maven, ta Legendary Tactical Pistolen og bazookaen din. Jeg kan ikke... Jeg stresser bare. Jeg har en Epic Maven, hvis du vil ha den. Jeg liker Thunder bedre. Ok. Og så har jeg også en Legendary Bazooka og Legendary Tactical Pistol. Hvordan har jeg drept han der?
Jeg aner ikke. Nei, ikke si at det var den reboot-bilen vi skulle gå for da. Nei, det var ikke det. Ah, takk for det. Jeg fikk aerial this. Tror jeg i hvert fall. Bygg rundt deg. Dette er skvare. Få den til å bli team. Ja, det, det koster 25 gull. Nei, det er folk. Ja. Jeg må bare. Wabi. Kan teammaten hjelpe til å rebirth? Eller liksom... rebirth, ja? Jeg tror ikke det. Jeg tror den bare kan res. Revive? Ja. Går det raskere når det er to som revive? Eller rebirther? Ja. Bare stikk litt vekk. Ja. Jeg går inn i sirkelen. Gjør det. Det er jo du. Det er du tar. Maven. Jeg tar tanken. Ok, jeg har nesten. Litt ammo, litt ammo. Takk. Nei, jeg... Oh, Maven. Takk. Hvor er Maven? Sånn. Ah, ja, den er der. Jeg går ikke på den. Jeg går ikke på den. Den er inne i støren. Ah, takk. Nå har jeg blå tactical pistol. Det er litt loot der oppe. Ok. Jeg trodde at det var en ung person. Nei, det var ikke noe loot. Men det er loot der oppe. Jeg tar bare den der... jeg tar bare... Ikke en chug splash. Fordi jeg trenger chug splash. Jeg ser folk. Jeg tar DMR og en bomb med ett skudd. Jeg kan få... Jeg fikk han til å gå ned den. Døden? Nei. Nei, men jeg kan få den til liksom... Jeg kan få den til å gå der. Den kommer til å gå helt bort dit. Nei! Det er lukket! Rød, det er ikke. Herlig! Det er tønder. Ok. Det er en shotgun i hvert fall. Ja, da skal jeg ta den. Ok. Roboten min er ved bak. Tilbake. Ok, jeg ser en dude. Åh, oh, jeg hittet han! Ærlig? De er der borte. Vet du, jeg skal ta den der Kamiyamiya. Nye Kamiyamiya. Digger smash? Ja. Det er rocket launcher. Der. Der. Der går jeg for den, da. Og så skal jeg også ha... Ikke skyte på de andre. Jeg prøver å få headshot på de. Ja, bra. Dette greier jeg. Mener vi kan greie dette. Kom igjen, la meg rekke å ta den. La meg rekke å ta den. Jeg rekker det akkurat. Akkurat. Jeg rakk det akkurat. Og en Legendary Tactical. Jeg har ikke noe healing, da. Men det får være. Ja, 12 kills. Og jeg har 5. Jeg holder på med 7. Da har vi 17 til sammen. Du har 2. Ah. Det er 5 folk igjen, ja. Du er litt sneaky. What the? Nei!
Kanskje vi burde ha yppet med dem? Burde jeg ta en siste runde? Ja. Vi greide nesten da, Hilo. Hallo? Ja. Hva, Bir? Bare. Er du klar? Hallo, jeg sier 1, 2, 3, og da skal vi begynne å danse boogie down. Klar? Ferdig. Gå! Vi greide det på likt! Kan vi snu oss litt sånn? Ja! Vi danser på likt! Vi greide det, Hilo. Vi danser på likt. Kanskje det... Hilo, hva synes du? Burde jeg lage en video, en Fortnite-video med lillesøsteren min? Fordi hun har nettopp fått seg Fortnite. Burde jeg? Ja. Sleng inn en kommentar om jeg burde lage en Fortnite-video med lillesøsteren min. Eller Minecraft eller Roblox. Skal vi lande der? Ja. Jeg lander i det huset. Og forresten, tusen hjertelig takk for at jeg kunne reache 142 subscribers. Det har vært så hyggelig hittil. Hvordan var den settingen jeg må gjøre? Jeg hører den. He's gonna get shit on. Yeah, what did I say? Hjul! Jeg kan ikke, jeg har 4 HP. Ok, jeg klarer meg, jeg fikk... Jeg klarer meg, og jeg... Nei. Det jeg ikke liker med fuglen er at den liksom kan spore seg. Og liksom, da kan folk se hvor de er. Men det som er bra er at vi kan skyte dem ned også. Jeg har 24 HP. Greier du dette, Ayla? Ok, jeg har 2 kills. Herlig. Jeg har 1 kill. Og jeg har 10. Moonchest. Ikke noen hammer. Men medikit, som jeg faktisk trenger. Det der hørte sikkert. Hva da? Gikk det fint, Hilo? Hjelp! Jeg kommer! I'm coming! Au. Det var ikke lurt. Greie! Nei! Ja, takk for at du så på. Please, sleng inn en like, trykk, abonner. Ha det!